Hola amigos, jeg er i mer i dag. Det er ikke så verst, det er ganske mildt og godt, som jeg sa i morges. Og det har ikke blitt skyfritt, det har det ikke. Det regner litt skyer, små skyer på himmelen, men ikke sånn plagsomt mye. Mildt og godt er det i alle fall. Akkurat nå så sitter vi og spiser lunsj her. Og så om en liten stund så kommer Paco hjemme da, rekt nok. Så da skal vi hjem før han og kona kommer. Får vi se hva vi finner på. I hvert fall er det ingen grunn til å ikke finne på noe kjekt når været er såpass bra som i dag. Ha en bra dag.